Hei tid, så det atter her ved en nødgjent parti av Gjerstamal. Og vi det, som vant, så det Anja Hansen som tek seg av opptøkken og at redigere. Og så det Ronny Petersson som tek seg av til tekniska. Og så Paul Fære og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Og Gjerstamal til en som avhør. Jeg vet ikke det som ligger overast av akkurat Gjersta. Så jeg får spørre Paul en affær. Hva ligger til Gjersta der, Paul? Ja, det var morgon da jeg vakna i at Moses ble så kjennskor for min egen og øysene, sjålant i samband med Kristus, og så David. Kanskje jeg en øren støylig enn Moses. Du leser Moses og du leser David, så sørst du nok større måneder av tar oppgave i livet. Bare feila og vi leser nekve om hvordan nekve Moses feila i til han var kattlet av gode, og hvordan han helt at han kunne gjøre verste sjalvor, og da han sa at han uslas med over og en Egypt klandra oss, så drep han Egypterne til dømes, altså bare for jeg nevner, og det gjør det han måtte flytja, altså lengt ut i øyemørst. Og så også jeg om et her, og så bestet sånn jeg fire med i samband med skriften her. Og årsnet her verset, Victor Danielsen kom fram fire med, at Guds røye, hon var stittla, tog Kristi blåtar han, skal øytar gengast ytla, så kom og tryggva han. Hans blåtar frels og bøyer. Og takk vi henne nå, så kjøtt hun det over løyer, to sal, hva sværer to. Og så sier Nile, at jeg blå vi et øyre blå. Ja? Og det kom fram for meg i morgen sammen med Moses, at han var en skuggamint Moses av Kristus. Altså, som ofte tar kjøtt, og tar gamle som er hørt, og at skuggamintene i Gamle testamentet var så nekvar av Kristus. Altså. Yeah. Og ikke noen tar som Herren kattler, ja. Et eller annet hei. Hatt det så nekvar av tog som ligger med just. Ja. Yeah. Og i samband med det første som vi skal lese, det Moses som samtaler vi Herren. Hvordan han samtaler? Og han sier dette vi Herren, og Mosebok 22, vers 12-14, at vi ytlån i hovan løtte han teg ut til at drepa teg av fjøtlen og tøyna teg av hjørne. Hetta sier han i samband vi hva vi fortjentene for å si om Herren, til han skulle løse deg ut av Egyptalandet. Og så hendte sånn ekva feriene som gjør jeg filter for folk, ja. Og så sier han i versen om neste et eller annet vers her, «Læt brennande røye tøyne halt opp helt, og enkra vannlokkene og to atlare gjerra følse tøyne.» Og så stender det et åndefotla som vi ikke vil tro, at ta enkra i Herren vannlokkene, og han har hørt vi at gjerra følse tøyne. Ja. Ja, Ja. vant fram. Ja. Ja. Det en helt øyelig, jeg vet ikke hva man kan si, altså, fantastisk søva Ja. om Moses og hans Ja, akkurat. hans samskifte og hans Ja. fellesskaper vi Herren. Ja. Det jo ugener tog, det Arne lovene. Ja. Og, men det en tog hver hva synden altså, Ja. ta rående i heimen Ja. og i menneskene. Men korsene så det vi Moses som vi nå at Moses funnet nøye for egen herre. Det stender ikke beinleis, men det som han hever. Ja. Og det stender jo nek mer om Moses enn om Noah. Ja, nek mer. Ja, Ja. øyla nek mer. Ja. Ja. Og han var jo Guds rødt og Guds armer til falskje. Han var jo frelsaren av bjarga dem ut ur Egyptaland. Ja, og til løgna vi honom til Herren kattlejan, og
Och han vill inte stå en stämma, ja. Ja. Ett han tog för malen. Ta säger han Herren vi han, ja. Ja. Hävde du inte bror till Aron här, han kommer till den, säger han. Men han må inte släppa tala. Det är tusen ska lägga någon åren i munnen, alltså. Åren framme ska du lägga honom i munnen att säga. Hvis du är så tröskor, alltså, som du nu är, så. Ja, øyla kjølsamt. Ja. Det sier øyla nekvungus nek Moses i brøtteres i årene, fra at han dreper Egypten, og inntil han Ja, det är netto det. kommer til han brennende tornarunden. Ja. Ja, hesten her anbreie, unge maveren, som kom i en posisjon som helt ovanlig for hans folk. At han faktisk prinseren i landet. Og jeg vet ikke hva tankar han har gjort seg, at han kanskje gjør seg tankar om at han setter i seg posisjonene, til at han ut fra hese posisjonene skal hjelpe sine folk til møvlet. Kanskje aller helst, ta han, som du nevnte, han gjør vi en til Egypten, som var herlig vi en av hans landsmånene. Men folk skilte slett ikke Moses ut fra tog. Nej, men han också säger att det är för att skilja. Ja, och det också, ja, nettopp. Jag har ju inte gjort Ja. Det gör det inte. Nej, tvärstomåter. Tvärstomåter, det är han som han sa, hitt i attor. Så säger han vi att det var inte att drepa mer som du drepa in i Egypten. Ja. Det var hans egna folk, alltså. Ja. Akkurat. Nettopp. Ja. Så här var det inte hänt. Men jag vet inte rättligt, men det kunde virka som om att en mynd på at Moses han handlar ut fra Holtnon. Ja. Ta han ger hattar. Nettopp. Og nu er han kommet så eimukter at kjalt Herren blir irriterer ved noen. Ja. Han ble irriterer ved noen. Han ble via at se nei, at han gjør seg selv for eimukene. Ja, i grunden er altså han... Ja, jeg vil ikke sagt at han gav ikke god rei. Akkurat, ja. Så kanskje at eller han ikke skilta, men annars kunne det se ut som falsk eimjukleid, som faktisk en stor tropleid, mitt noen tryggvande. Ja. Tror at jeg har inntrykk av at nekv halta til at som tildømes vi bæger, og nekv ånder vi okkon, ja, vi er en så øyelig høv og støye, at det klarer seg ikke bjør til. Alla. Det er bare ikke fyrt, ja. Det er så ikke og med det er viktig at vi, akkurat som Paulus sier, at det ikke halter mer om enn til det så ikke vil være. Akkurat, ja. Vi er mennesker, ganske alminnelige mennesker, Ja. men vi har noe tjeneste, Ja. og den tjenesten kunne godt for skjete, hvis vi ble vi å halte dette her om åkene, og faktisk ikke, vi må trosse åkene selv, Ja. for å fære inn i det som Herren vil vi åkene. Ja. Og her halte jeg akkurat ångan, og døm i ångan, men er bensje fire, at øyland nekk av tog godlene som god innskjer at hans folk skal oppleve, det blir vi litt fjallt, det vil ikke grive fram, tog en eimjugleidje som ikke den rette, dominerer for nek, akkurat som Moses gjør det her. Ja. Men her presser jeg Herren faktisk nek og jøkne, da jeg så gav noen Aron. Ja. Altså Moses slapp ikke gjøre som han vil, han gav noen Aron. Ja. Men det var samband med at det er nøye gods og fyrirkjøva. Så kom detta framför mig i morgon, det här verset här. Ja, fyrirkjøva är hansara endamål. Tog taknast honom att finna nøye gods och i akkara sal. Så att det är något som är svär till det som du säger, Johanne. Ja. Alltså, att god han vill finna samma svär och i akkon som och i honom är till en sån här Løsens spurningar som vi synes at de sångat der fyrra. Hvordan tre av løsens, eller hvordan stod det? Spurningar løsens. Spurningar løsens, tinja menga mann. Ja. Tar øyne Jesus. Sværa løsa kan. Til Kristus svære til hansens nei. Ja. Ja. Og Kristus og akkon svære
till Hansens nej, ja. Ja. Och tog det kom några vers framför mig bara såles som jag huxar om att här att de var locka att öja god som lyckas väl. Som lyckas väl. Men så låt att det kommer samband med detta vers här som han tabla god blöjrat, ja. Som lyckas väl och i hävne sämor han tyner åttandral. Hatt inte gott. Nej, han tyner inte hävne sämor åttandral alltså. Men när man läser så är det kött och huxa till att god handla människaliga. Men det gör han alltid. Det kan han inte. Ja? Nej. Nå, men gott vi har sån. Men så det här som jag huxar om det här så kommer till att det här. Och det har ju så omkant sig för i samband med Moses. Ta ju Filip säger vi Jesus och Johannes 14. Herre vissa kom fären och tär och när mycket. Och så svärar Jesus honom. Så länge tog jag över chatekom. Och du känner mig inte, Filip. Han är ju så med över sig fären. Hur kan du säga vissa kom fären? Och så ser han vidare bara för att läsa det livet. Tror du inte att jag är ju i fären och fären är det mer? Åren är ju av att tala till tyckare. Tala inte om mig själv och i fären som öjmar bor ger verksöjne. Tryck vi mer att jag är ju i fären och fären är det mer. Och om inte så lät versen själv få att jag kan trycka mer. Johannes 14, vers 8-11. Ja. Det är otroligt att hästa kom in i mina sal i morgon i samband med skuggamyndena Moses av Kristus. Det var akkurat som jag sa att det fyrir mig. Akkurat, ja. Att det är till Herren, till Kristus, till han som Moses är en mynd av här som han var. I mittlen Guds jörska folk. Ja. Det är... På en måte så falt det näkra som tanken kommer til meg nå, men det kort inn her. Ja. Hette her til at hvis vi tenker for et hver kapitler langt fram her, her som det stender her, at nå var det nærke grikkar, og Johannes 12, vers 20, nå var det nærke grikkar mittlen herre som kom nian av tilby av høgtøyne. Her kom til Filip, som var urbett seit i Galilea, og bau han, Herre, vi hadde feien vilja se Jesus. Filip forsøkte vi Andreas og Filip kom og satte til vi Jesus. Jesus var i taimon, tøymen kommen, at menneskesåneren skal være dyrmetter. Sannelig, sier tikkun, fettler ikkje kveitekottene og hjørna og døyr, verur best hit eina kottene, men døyr til ber til nekvan avvoksta. Og her tåser han først og fremst om seg sjølva. At han skal bære avvokst vi at dødja. Vi at ikke bære... Altså han kunde jo menneskeslige tale, eller jeg vet ikke, man kan si, det er jo godomlet alt det som hendte vi at Jesus kom til gjøre. Men han kunde bære, la det være vi har kommet. Men så var det bare det ene kottene. Og han kunde eist komme, som han gjør det, og ikke ferdig deg. Så er det framvis bare til ene kottene. Og hatt det undre hever jo god lagt ui naturene, at da vi sette ett eple nye, ta døyr. Ja. Men så blir det avvokst. Du kan få 15, jeg vet ikke hvordan det meste man vet om, man er førre man finner jo opp. Men altså... Men hatt her løyve det som han kom for å planta inn i okken. Inn i meg, inn i te, og inn i hver eneste en som tror av Jesus. Ja. Han kom ikke bare for å være den store firmenten. Han kom for å være nekk mer enn det. Han kom for å være løyve i okken. Det er vi løyve inne i okken. For å vite at det kunne bære avvoksta. Ja. Og jeg tror jeg vet faktisk et livande så. Vi som trykker Jesus, vi har han i okken her. Tog bløyver hente her dess prosessen som altså faktisk kommer inn av her, er viktig for okken. Så vi kunne bare halte alt for okken selv, og
og så skjer ikke. Og da hokser jeg ikke bare endelig om hvordan vi vil gjøre så eller nek ting endelig. Vi kunne ikke gjøre fire at takna skode, men jeg tror at han bor i okken, så takna seg gode, og tror blir det hans avvøkster som kommer ut fra okken, tar det vendet tannveiene. Og så ta det faktisk fullkomlig lest av hvordan vi annars det som mennesker. Vi så rævlig imisk. Ja, men hvis du også argumenterer at han døg jo i holden. Ja. Og han var livantkjørt i antan. Nettopp. Altså, det sier Peter, da. Ja. Og vi har noen døg vidt i holden. Ja. Så i holden fær. Det ja. Og egen gods. Og det for omkant i atter at teka plass av andan. Det slipper det ikke. Tog Jesus fikk navnet Jesus som er menneske og døg. Ja. Men da han røys oppater, så får han navnet Kristus, en opprest. Og i tog navnet det vid og sett og i en himmelsk heimen og i Kristus. Ja. Altså, sammen med hånden. Og at det underfullt å huske om at det ikke, altså vi ikke slekt vi oss selv, det som vi var langt. Så nå vi og i andan, altså, og i gode. God anden, så. Og det som tilbyr god, må tilbyr andre sannløk. Sier han til samme kvinne. Så sier han, ja. Ja. Og han tar seg med en tøy som skulle komme, ta en sann og tilbyr skulle tilbyr god. Ikke omkring plass det gjør, men i andre sannløyka. Og det var sløyka tilbyr, og i ferien vil det hava. Og han sitter her, disse løtene, og i trykk var suttja, jeg vet og anså god, som skriver senter. Ja. Jeg fører til han ikke av stoltlag inn i ditt liv. Nei. Så det gamle ferie, så det fører bare til inn som god hokser om det. Og det fører til den emjogløyka som du tarver å heve av livet som en tryggvand person. Det givet her. Ja. Det givet her. Jeg vera så høvor, altså, kunne vi godt si. Han øyter høvor likamsøns samkomnar, eller hva vi så nevner til. Man i øyden eller hva det da. Altså, bare tanken om at det her, til løye meg inn til og så, og i 4. Mosebok 12, det kom øyne fram i morgen, ta Miriam og Aron tog til årene mot Moses. For det etiopiske kvinnerne, og han hei tid til kone, tog han hei tid til etiopiske kvinner til kone. Til å si, han gjort nækka som ikke hava i tøymen. Og det funnes etter nå. Og det fær til å si nækka som ikke passar. Og Herren hørte det. Og hva satte det? De satt og ta Moses, han øynast i Herren over tala vi. Hever han ikke øyne tala vi okkon, og Herren hørte det. Skulle gjøre ikke annet til. Og bøyna vi Herren hørte det, så visste han til at nå sier at det bare en eka som ikke halter ui. Og så stender det å skrive, Herren handler at Moses var ovanlige spekfører med over. Spekfører en nek andre mennesker gjør. Så min lykker var han våren hånden som han elsker, og som elsker han. Og så stender alt i øynene, sier Herren vi Moses, Aron og Miriam, fer ut til samkommet kjalt i Øtrøy, de får ut av ødle ut her, og tak om Herren nyer i skøystadsbanen, han stod i kjaltordenen, og røpte Aron og Miriam, og de får ut, bæg ut til hans her. Han sier, høyre nå til, og jeg har jeg sier til dem, da profeter i midten tikkere, så åpenber jeg med Herren for i hånden, og i sjøvnen, og taler vi han, og i dreimon. Arves vi taler med Moses, og her ligger det her, da Herren taler. Så er det nå Herren som taler,
Oj och oj to, va? Anlit tali vi han, ikke og i sjøvnen eller gaten, og han ser mynd herrens, hvordan bær til å ta til at de var at de kunne sære til årene, møte tjenere mine Moses, og røye herrens hendreist, møte tøymon, og han får fra tøymon, og ta noe skutset og dra borster av sjalten og være Miriam spedalsk, kvitt som kæve. Ta i Aron vent seg mot Miriam, sier han, sa han at hun var spedalsk. Ta seg Aron med Moses, høyr med herre, let okkon ikkje bøta fyrir sint og vi tava gjørst i dorskap. Let han ikkje vera som anles føttbad, som helten av kjøtene råttna av, ta etter kjemre mørløyve. Og Moses røpte til herren, og sier, å god gjer han av fruskatter, og herren sværa i Moses, og sier hess i år, hei feir henne sputt i andligt hendara, Montion ta ikkje sitte vi skam søyne og skjeit er. Tøy skal hon og skjeit er være utstångt fra tilhalten, så kan hon være innaktor tidsen. Og Miriam var ta utstångt fra tilhalten skjeit er, og falt seg for ikke langt for en Miriam var atkommen. Så igjen for falt seg av sted, og i Haserot, og det første kjøltene, og i Parens Øymørsk. Og det arver seg vi Moses enn vi David, som jeg også sier om. Ja, måneden. Ja, det spekfor, altså. Helt utrolig spekfor. Som menneske, altså. Ja, som ikke hei være, men som kom. Som ikke hei være, men som kom. Og vi kunne si at det vi da finnes jo ikke noe forhånd. Ja. Er sånn? Ja. Jeg husker her at du som du leser her at vi tog seg om Moses hvordan han brøttes da. Ja. Og jeg tror ikke å si det, men det flere fer at Aaron sier herre vi Moses? Nei, det alltid ikke. Man ikke være først fer? Det alltid først fer. Det ser ut som at nå han brøtter eisene. Ja. Ja. Altså han trångt eisene til å fære i jøkken seg så med brøyding av prosessene. Og nå kommer det her, som du nevnte, Johan Arnvid for å sende om disse harmonier og Ja, nettopp. Det var sånn at jeg var Zacharias, jeg var i frugjadeien som får. Ja. Og ta han nå han utbyggven innenfor tonelike, og blenkere, men han tog så metallig vel å forklare dette her eisene. Ja. Og så en tonelagasmyren fikk disharmonien og harmonien som tar jo sen det ikke, altså det ikke bedre til da. Nei, men han viser jo noe snilt og fikk til å bedre til at det er vel og begge harmonien og disharmonien var jo sen da. Ja, men visste du også om herren? Ja. Og den disharmoni vidt menkan og i okkara gamla mennesker for en og i. Akkurat. Den fullkomna tånløgjen. Ja, fra honom. Fra honom. Vidt disharmonien til aldri han. Og akkurat det her som mynden her først var suttja disharmonien, samband vi, den fullkomna harmonien som var med den herren og Moses. Og nå kommer teg inn i middelen, og det for jeg brøyta teg, altså, og i det henter. Jeg har ofte la mest til at det kom disharmonier inn i middelen, altså med og andre mennesker. Og jeg følte til at det stod ikke røntene for det gode. Og for å bygge som mennesker om fyrirkjøving. Så ble det til en fullkomne harmoni. Ja. Stein 4, ja. Og til det som suttje ugesen her, og som så glad for mine vekkene, at jeg har lyst om Moses, det har lyst om David, og som vi nevnte her om Jesus Kristus, altså, varst du ikke at i ferien, og ferien det mer? Varst du ikke det? At det. Og så hitt som han bygger i han og sier til han, at vi skulle være 8 vi ser, og så han 8 vi ferien, og så sier han her at de skulle være 8 vi akkom, det ikke en utrolig disharmonier som ganger iver og en fullkomna harmoni, annars vi heller ikke skilfri. Nei, det akkurat, ja. Men jeg høyre til å spela,
Ja, som är då att göra disharmoni äckliga verkran in i mitten. Vi harmonien själva, va? Men när tar kanske tror jag för lunch och ta lucka som tar hit vecka. Akkurat, ja. Ja. Ja, det men och det som eisen här att vi inte kommer till himmelsen. Nej. Vi är ikke kommet til det fullkomne enn. Det fullkomne er ikke kommet enn, for jeg sier det på samme måte. Vi er kommet til det fullkomne, men det fullkomne er ikke kommet enn, som man sier her i 4 Korinther 13. Men det fullkomne kommer, og det det som vi hittar fram mot det. Men så lenge som vi er her, så harmonier og disharmonier sammen. Og tog må vi bestemt ikke, altså missa måte, ta en disharmoni kommer, men tvärtom att han var faktiskt för etlaver tog att hade här följt till några gott. Det var det som lade upp till det här. Det var det som får jag miss undan Moses. Och han säger här ta säg Aron vi Moses hör med Herre. Lät okkon inte böta för synd och vi tar just i dorskap. Och det är så akkurat det att synd som vi gör tror man faktiskt inte vet bättre. Akkurat, ja. Det är inte böta för synd som vi har gjort i dorskap, ja. Annars Jesus Kristus Guds son, han bot för alla hemsens synd, så hade eisens spurning om att demoner att tujarskajen, vi kunde inte alltid, det skuggamynter som Paul nämnde i Johanna, och du kommer inte alltid, vi kvart följer anker här hotlat för att ta in beinleis in och akkurat stövje dem, det kunde vi inte. Nej. Vi kan bruka det som mynter, skuggamynter. Ja. Annars så alltid att övergången från affärer från Moses till David och Morgon. Det kommer jag till som vi nu har nämnt. Och så kommer detta fram för mig i Lukas 18. För män för och ner i templet bya. Andra var farser och andra tottlar. Farseren stod för sig själv och bär så god i touchet här. At jeg ikke som andre mennesker. Ransmenn og øratvis, hårkattler eller ta som har sin tattlare. Jeg faste tvärferier om vikene, og jeg lette tutsjent av alle inntøk om møyene. Tattlaren stod lengt bort, og ville ikke så mye som litt opp eie søgne mot himmelen, men stod seg for brøstet og sier, god vær med syndere nøyår. Jeg sier til kom, hesen får rett og kjørt rettelig hus, og hin ikke. Til en og kvar og sett seg selv han høyt skal være sett lagt, og hver tann og sett seg selv han lagt skal være sett høyt. Og det var mest som heter her. Hesen får rett og kjørt rettelig hus. Og hin ikke. Og hin ikke. Og så fører han vi med bønte ut til David, da i natten kjem til David, og forteller han noen om hin mannen som øyne forkjørte gesta på, og han tog til lytte lamper fra tog som bare 8-8 og offret til. Kjalt man 8 nek sjálfur. Kjalt man 8 nek sjálfur. Og så sier han, hvert øyre vil jeg gjørst vi en slik. Ja, han øyre dødt. Det var med over den, sier han. Ja. Og så sier David dette, jeg har synda. Ja. Og hva var det det som om? Det var rett. Ja. Ja, det var det. Altså bare det som han sier, jeg har synda. Og hesen får rett til hos henne ikke. Altså, det er fantastisk. Halt en standande, altså, bare, og i munnen tanka og i morgen etter at så er det vi tog som hender i liv i okker. At det vi virkelig takke med til bådskapen som sannløs noen okkerne, og vi får nøye til å si jeg har synda. Ja, og her så kanskje eisen måneder nå det nu utan det just satt man galtant, ja. Ja. At på samme måte som Jesus kommer til kvinnan av Sikarsbrunna, Ja. og hon uppdager, han forteller henne verkligen om henne själva. Ja.
så knappt jag ser hon sig självan och det rätta ljusen och ser att det är skevt, men hon kom till Jesus. Jag har inte sagt att Jesus var den kände med åren och lunchen. Så hon har haft 5 och har tagit som hej nu, att jag nummer 6. Ja. Och inte hade kunnat hjälpa den, ja. Men han kände Jesus själv, ja. Han kom vi till nutja löven, vi till eviga löven, ja. Här är så att det är profeter, säger du. Och för inne i bygdena och säger vi allt fallet här, kom så att man som jag sagt mig alltid jag har gjort det. Och det är så akkurat månaden, och vi kan inte som människor halta till att det är rävligt att god för avdugåkkorna, men det är inte på tammatan. Så Jesus hever båda, alltså rävstinga straffarna, för faktisk alla hemsensint. Ja. Og tog kan han komme til okkon i sin middelega og kærlega og oppklarande ljøse i verlegan, så at vi sutja okkon sjølve og tåra sutja okkon sjølve, så som vi er, tog at vi være omgående som i atter. Vi være ikke de som vi våre at Jesus hever åpenbæra seg for okkon. Nei, det blir slett til. Nei. Men hon säger också något annat, är det något här som du säger. Det är ju... Ja, det du nevnte Johanne. Det är Kristus kommer. Ja, akkurat, ja. Ska han kunna och allt. Ja. Det är det sig. Ja. Han som talar vid det. Nettopp. Det är inte det. Alltså, det är otroligt, va? Att det som är väldigt så tinjande och tröttande och mössamt och komiskt. Det hinner var det här, men bara till hon visste hon var som att fyra från vatten. Nu är han här. Nettopp. Så stämmer det inte fått det här att han fer här från Galilea till Judea eller motsatt. Från Judea till Galilea. Ta for han ur Judea. Ja, och for av sted till Galilea. Och han måtte ta färd jag Samaria. Ja, fast ur Judea. Ta måtte han färd. Ja. Och vi får en bank här och så sätter han sig och så för att höra köpa mat. Så kommer hon. Och så fer hon. Ja. Här kom till han måtte in. Ja. Vill att hon var till han måtte, att han måtte färda. Han måtte färda, ja. Så han måtte möta henne. Ja. Så det var inte vanliga rotan till götna för att här platt jag för runt om Samaria. Nettopp. Som vi alltid gör att vi inte rockna andra människor nowhere. Omgångas det. Ja. Ja. Ja, nej, det är så omöjligen neko i det gamla människan som inte bara nek, men allt i det gamla människan kan inte brukas. Nej, tror jag måste dig till då. Ja. Ja. Jag vet inte, alltså jag sitter bara vid en sån brännande inskje och långslig efter att människor skulle få fätter och ut som jag själv har finns. Ja, men och det är sagt du faktiskt att en mjuklägg att jag skiljer inte ordentligt att ha nöje som har det vust med och i min liv. Och jag vet att hvis det inte var för hans nöje så var mitt liv för en helt annan väg. En faktiskt en fyrdagshelten en undergångsväg alltså. Men han i sin nöje kom in av mina lei akkurat på samma måte som han gjør det vi kvinner her i Sigarsbron. Jeg røpte ikke han. Jeg søkte ikke han. Jeg kanskje gjør det der øvda, altså at jeg får heller hivveien for jeg slipper undan. Men så kom han seg kærlighet. Fullkomlig, altså, og tog meg fullkomlig av bolle. Og ta opplevde jeg faktisk at her som du nevnte Johanne til at nu var Jesus ikke bare Jesus, men nu var han Kristus. Så jeg skilte ta beina veien at heter heile i anden. Hette her ikke, nu var det alt det år og alt det lærdommer man hei lært som var teori her oppe. Nu var det lov her inne i hjertanstein fyr, og til det som gjør månene. Og til her og er landet så øyel etter at mennesker får lov til at oppleva det samme.
At til løyve som teker iver. Ta løyve kommer til okkona, så kvillar vi. Så slipper vi fra å strøyast og stressa og øttast og ivast og ikke klara løyte okkon sjálve og kanskje hava en evig kamp om å røyna klara okkon andalega. Og ta ber omgang til, men han kommer og tendrar høveskontaktene og i løyvene til okkon. Han sjálv kontakten, han sjálv ljós. Det brøyts alt. Og det var det som Jesus kom til. Ta og Jesus tog seg rydgjegods. Ta var det hetta løyv, han mente vi, at heila i anden kommer inn i okkara løyv. Avvøksten av hans deia løyv og i okkon. Og til det han ikke for okkon. Han har ikke krøv til okkon. Han er slett ikke krøv til okkon. Og vi har lintet til ofta å si, ja, men hvis du nå venter vi, ja. Men det ikke kreve. Det lover øyla løye, men det som han vil å valsikne okkon så, at vi kunne ikke lade være, altså, vi kunne ikke lade være vi anna enn å være nær til hånden og lade hans løye slippe. Jeg vet ikke en gang om det en så kraftig nærmest sagt positiv eksplosjon i okra løyve som hender ta og han kommer inn i okra løyve. Vi blir ikke fullkommen. Vi blir ikke fullkommen i sin løyve for vi færre utrustning her hjemme. Ta og alt det som har kontaktpunkt vi her hjemme borster. Enten tar vi sjálve færre likam, etter at Jesus kommer atter og ombrøyder okkom. Ta det fullkommen. Ja, men det fullkommen, altså. Det fullkommen, ja. Som Sankre sier, jeg hørte Jesus tala om kærløksøyn til moin. Og vinsøyn han benevnte sånn skatt og braursøyn, og det var som hørs på slott, og stittland, sommardeg, som underfotte sanger, som søte anklale, og anlittost og fævorst. Det en personer, ja. Og han som milda med her så søtt og et samband, hva vi ikke her. Og at det samband her, det helter i ødlån omstående. Vi har nevnt omstående her, som Moses, vi har nevnt omstående her, som Jesus enda, sine gods, hvordan han levde. Og vi har nevnt omstående her, som farserer noen og tattler noen, og vi kom helt til fram, han nevnt omstående, som David. Men mye omstående, altså. Det omstående han har givet mer at livet og i. Akkurat det rødt omstående som han atler mer, ja. Og hvis vi skal fylle til her lydsentret som du har sagt, så tog jeg så til at jeg har sånn langsle noen som tog hever at andre skulle komme og kjenne han. Man måste ikke missa at det selv var en borster. Tog jeg til så tøtninga mykje, jeg vet alt du gjør ikke hånden. Ja? Alt du kjenner at han nær, og at han vil løye, og han vil gjøre løsner. Øysene tar jeg vil være hardt røynt. Ja? Så tog jeg at Moses, altså røyntene som Moses er, altså, det ble bare mer og mer krevjende. Da begynner vi handgjørskøft, og han har flyttet, og godkjemmen til han, og vi la han ha en affære inn i Tatenas, som han kattlet han til, og han ble ikke undan alle tøyene. Og god forstår ikke av tøy. Han leter Aron komme til han, men han sier honom akkurat som at Aron kan ikke slippe å ta seg ut fra sin egna hjerte, ikke? Nei. Tog han heller ikke ta seg ut fra sin egna hjerte. Det som skal lägga där åren i månena. Och att det är så underfullt här och det händer där lötnar vi får samman vi Herran och vi tror inte att det är om ett än ägg. Och är man bara säga att varje affär det händer så ger vi det närka till innehåll i livet som man inte annars kan geva. Nu är jag inte övertör men ja. Mina största löter Paul. Ja. Det ta och ta god
jöknen, eller på tross av min og disharmonie, allikevel bruker meg. Tui at nu tås jeg to faktisk tatt å sitere den sannsjen her, jeg sa Jesu anleda, til harmonien, og det var det som er så opplevd å ta, den harmonien, men ta er så gjør neka som overhøver ikke harmonerer vi hente her harmoniene. Og så fyrr, så ble måneder som er eisen være fyrr, så helt det, nå er spillet spilt, nå kan jeg akkurat se meg at det bare gjøres, nå har vi spilt spill, ja. Men nå vet jeg, hovast min disharmoni, hovast det som jeg slett ikke harmonerer vi henne, at han sier, ja, men Daniel, hva skal jeg? Jeg vil hava til å lykke vel affære, og sia, og tala, og gjøre, og huksa, og kjenne. Og det er for meg det største ondre. Jeg vet godt det at da vi så ikke han, så kjenner vi det, men jeg har det på en helt annen måte. Jeg så gjerne, jeg halte det 45 år siden nå, i Gossesvær, at det her hendte, innom min egna kamera, og i jøgnen en prosess, så hendte det her ondre. Et ondre som jeg ikke visste hver til. Hver og i hans nærværa kom til meg, og ångantøy er ferdig frem her. Så jeg synes verst vi uttrykker at jeg skal søke herrene. Jeg har så ringt vi å søke han som alle tøyene bor i meg, og alle tøyene leder søyne nøy, og søyne harmoni flåta innan i meg. Jo. Og var det ikke fyrt til, hans er versk og i meg på handamaten? Ja, men jeg er så odisciplineret av natur, at jeg slett ikke kunne brukt til noe som helst. Ja. Jeg er ikke klar en gang av være, ja. Og til det som jeg alltid er så veldig kraftfullt, vi det her evige løyvene som Jesus kom for å gjøre oss, han gav seg sjølvene i deg, fyr okkene, og jeg vet ikke om det er nægge, jo, det har nægge samband vi til å gjøre, ta i lærersvennene, ta sier at det var artikler her, ta hava gjort vel i måte, lamna mannen, Peter hei grøttan, og så ble det artikler, og der høtter vi at jeg måtte ikke tale mer i sin navn, ja, og ta svære til at ja, men vi kunne jo ikke lete være vi at tale om det som vi tar å se og hørst. Ja, men altså, vi er som personer er vi imser, da. Og på en måte så er det akkurat at det samme til som er møgnet som til å si nå, da. Tror jeg at mer er det som oftast kaller til noe helt avvist, da. Ja. Og det er sånn som vi har møtt mye ut at sende en annen. Jeg sier akkurat som Moses ofte, sende en annen. Altså, jeg er ikke mye stille at det. Selv om det er at personer som forteller meg når jeg gjør det, vi tror jeg får meg affære, så sier jeg som oftast nøy, bare vi. Det är min natur, det är vi vet att det är harmonin att göra som är så. Sier du att vi här ser det eller vi det själva? Ja. Sier du att det inne utav själva? Ja, alltså jag ser nöje med själva. Jag kan gott höra en annan säga till att förstå till att och jag säger att de är affär. Alltså säger men det säger inte vi hämtar person. Nej, akkurat. Du måste ju spela där inne i att man affär. Men det är och i munnen halt, ja. Og tøy så er alltid det av krossen vi tar finnes jeg bedre. En kross er bedre øyne hver man får. Men en himmel er som øyne hver man har. Men til vi, at det er noe som er alle mest til, gjør til, just til den person som du skal være for affære. Og det kan ikke lunsje, altså, at du blir ved å si nøy. Og allikevel tar så för en annan bygge till färra och då spør hända personen ja, hur länge är det att du får ta också om att be med färra? Ja, tror inte det är rätt att till en vecka färden. Ja, men alltså så hastar det, känner du? Och du kan täcka kattler från en öron och färdigera det som vi har nämnt förr här i sändningen. Ja, klart. Ja.
Men så sørst du, og i fleste føren sørst du til at hjelpen her. Altså, det er ikke du kommer, men du har en arbeid vi sønner følger. Og han kan bruke øyn til oss, en annen til et annet, en trea til det. Men det er lukket tog at du kommer på. Ja. Ta du kommer, ta kommer til vi hånden. Jo. Vi er øl imes, tennasene er øl imeskar. Og nu har vi neste før vi tar Brittelstad, så har vi gift i 45 år. Og til å si, jeg kjenner kona kommer rettelig vel. Og hon hever en helt arvese tilgang til å sette jøgnekvar, hver og herren taler rettelig beinleis til henne. Og det kan være imest, som de nu helt kors igjen, så vaknar hon en morgen, så sier vi meg, jeg drømte at han mæveren kom til meg, og han hukte jo på meg. Jeg vet ikke om å si at han sier noe, og hun visste beina veien, jeg må fra vidja konja, sier jeg. Og så får hun. Og jeg minnes langt har vi bo i skåpen, da kanskje begynte å legge mest til det. At knappt så taler Herren til henne, jeg fer inn til av seg personer, og da visste hver eneste fer, så var det akkurat ut til røtte løtene, at hun kom. Jeg har øyla kjoltan, jeg kan ikke akkurat nå minnes, men jeg kan oppleve det, og på tannmaten, at affære på tannmaten, så tennasene så imeskere. Ja. Og maten som Herren taler til dere på, øyla imeskere. Og jeg halte ikke at jeg nærkene har vært færen til nærkene som kan nærkene her bie med færen til noen, så som du så venner vi, ja. Ja, på en måte så det. Og her har vi kanskje eist ångst falt med oldutene at det ikke har vært. Ja. Men jeg tror ikke å si akkurat det her. Det som så øyla vanlig at det her. Og at det sier også øyelig imisk vid det. Ja, det det som man kan undra sig över samband med åkombar, alltså. Ja. Imskrivet. Ja. Men för harmonieren så går alltså. Ja. Alltså, det är inte ni om det. Ja. Nej. Det är slett inte ni om. Nej. Och det är berante. Ja. Det är berante. Och vad ska jag det är berante att människa. Ja. Det är harmonieren från honom. Og vi gjør det best for dere selv, og for alle andre, og for at tjene hånden som har givet dere den harmonien, at vi lever i harmoni vi han, vi dere selv, og vi hverandre. Og den harmonien, han ikke holdt noen. Og i så med løte vi begynner at betrakte hverandre etter holdt noen, ja, hatt slæge her, jeg kjenner til, og jeg vet ikke så ta et eller annet. Altså, så vanlig tog som vi har for en annan som bare så negativt, og i stedet for at vi sitter for en annan, og i Kristus, ja. Alle veien jøkten, altså. Nu husker vi alle, altså. Vi tar som akkurat nå har vi 16 år rundt vi at virkelig være sammen, og Ja, hva har det vært da? Det var i 2006. 2006, ja. Ok. Akkurat med så tog i 2006. Ja. Ja, men det kan det også si at det samme, selv om min tjeneste, men kan her bare færre sjølver da, vi herrene. Så det i fleste førene, altså, og ofte når vi gjør det gjør det bare sjølver, men det ikke jeg som gjør det, det han som gjør det ikke noe med. Tog jo en av kvalene som stoler med 100%, altså. Og i ødlån tog som Herren vil. Ja. Og på en måte følger meg omgang til ønsmatlen, og mer i ønsmatlen. Nei, akkurat. Tog det så, altså, jeg må gjøre Herren da vitspår, at han utrolig å være sammen vi. Det må jeg bare si, skjønner du? Altså, jeg tror ikke jeg fyrstiller meg 8. Nei. Jeg har mange homegav hos det 8. 8 han.
Det är också om onkel affärer är affärast och så har sett mig så. Men så har jag sett mig en tjon som Øystein färast där som lag som är och det tar sig vitt dig äckligt innerligt i att jag har alltid varit så god åt dig för att jag minns och utan att känna dig så ser han ut och in alltså. Och så kom jag till det plats att här var möter här är jag en byggda huset och det var annars han vid med röjsne och så hade vi dräckat sådana mötene och så det sista kvället där möten var ligget och så blev jag till sittande. Ja. Och så färg vi till höstspallet och fallet var flera var färren och de bojade. Då viskade vi mer som de bojade efter att fallet var färren och så. Så ser jag vem att jag kom till dig att jag hade en spårning att spela med. Och det var inte att till dessa färgerna som vi tar färra samman. Jag vill gärna spela med kven är ett att ta vitan som är ju vurst ta ju ta sig vid dig. Tror jag att det var svaren trubbelagen så att dig. Och de visste inte om näkran som visste när kom ta. Så det var mittlen dig. Spurte mig för jag fortalt mig det som är sagt vid dig. Och nämnt och sagt allt. Och jag sitter här inte på att dig. Og sier til han ikke mennesker som fortalte meg når jeg kom til. Jeg kjente ikke. Jeg var jo slett ikke om jeg så troppleggene her. Jeg har helt ikke hørt om det. Og de sa det akkurat som en spørsmålstek, bare tvei. Hva skulle de nå si? Så knappt det. Så sier jeg, jo, nå vet du hvor det er ant. Og jeg får vite av noe rombrev fyra, på en av veien, da jeg satt og til. Og jeg les fyrt av det her om Antan og Rombraun 8. Og det er rettelig avhverst at det farsa av spurningar, jeg kunne vise dem at alt dette her som tid for Jøgnon, det var åpenbart for god. Og tid må ha sagt herren, sier, og i samband med tekkere, det kan troppelager, det viser seg for meg her, at vi har 4 mental litt tjon, sier vi til bæg, ja. Og så leser jeg etter 4 dager, at tog i vevne var vi frelst, i Rombrand 8:24, et eller fra vers 23, ikke bare han, altså, øyne vi selv, han tar som skapningen, som til sammen soffar og hever verser lykket til nå. Og ikke bare han, øyne vi selv, som hever frunger over antans, øyne vi soffar vi og sjølvån, og stundet etter sånne rettene, endeløsning liggans okkara. Tog i vevn var vi frelst, men vevn som saster han ikke vevn. Det som han ser, hvordan kan han øyne vevna til? Men vevna vi til, som vi ikke sutja, så bøyer vi tålen etter tog. Det er nettopp til som tjatøymen hei etnast, altså, de var løyt inn i bedre samband med hver annan enn det som jeg vil gjøre. Og gjøknes av prosessene, hva det så var, jeg kjenner jo ikke alltid, ja. Og så kommer det her, så kommer det anten veikløk akkurat til hjelpbart, og vi vet ikke hva jeg skulle be om, som be gjør av verden, og anten selv var be for jokken, vi soffon og ikke kunne sies, og han og i rannsakar gjørsten veit hvor så han antar ser, det vilja godt spira han for innom heilevå, og så etter verset 28. Vi vita at alt samvirkar taimot til gåa som elskar god, taimot som etter rai hansar kall. Ja. Her sjautet det så. Ja. Pura undrand, altså. At nu åpenberar jeg god for taimot neka som eversjansjon hva det er stutst vi, og de visste ikke det. De hilde bare at det er anker liste av. Men anten, han er pur av henker av hessen her, at du skal vite. Han fører den bådskap til ditt hjerte som hjelper tøymen. Og det er det som er hjelper. Den bådskaper som godt vi antas høyne og førte til deg her vi bor.
ombord av hese ferko, tante. Ja. Ja. Hat så var sikne er dette, og hat så størst, og samfunns om det, Paul, at vi atleie av vera for annan, ut fra akkurat det her som hele anden gjør okna. Ja, så imisk, ja. Så imisk som vi ja. Tui at vi det øyelig imisk mennesker vi kommer samband via. Ja. Ja. Altså, og måneder vi alt godspann ons. Ja. Og i det. Jeg tror ikke så ikke, nærkene må lukka mye hver det samlast og ikke samlast. Jeg vet ikke hva det samlast. Nei. Og jeg skal lese 8 træt ur prætkaren som understiger hatt så vel at han sier kasta breit ut av vattnet. Etta sa ut om morgenen og lette ikke håndene kvila til jeg løyre kvalitet. To års ikke kvart for å lukkast, sier han, hetta eller hitt, et om bare parsta vil jeg over. Så sa ut, herren han, to nevnte sa jeg byrja vi, så fatt og gjørna, som var han sjalvor. Og vi tog sa jeg ble vidt livande kjørt. Vi døg vi honom, vi sa honom, og vi var livande kjørt vi til samme sa jeg. Og vi oi tog sa han, vi oi honom. Så skulle det nekka være fremmant for okkon, som fyrir framme med andan, talsmannen til okkon her, og feiren ut urtene, det han ikke fremmant. Her han ikke fremmant. Så han han sikkert gjørs noe veit hvor så han andre ser, tog etter vilja godt spyr han fyrir den høylevo. Fyrir den høylevo, fyrir tær, fyrir anjo, fyrir mer. Og jeg ut og rast nei, ja, så kommer han til morgen og løser meg ut og tog i anten fyllt ikke vi. Altså, jeg har jo unge forklaringer på hatta utan hæsa. Og så jeg ut så skokkamynten her som Salmon tekker fram, vi pratkar noen og årtøk noen og løser fyrir okken. Altså, jeg sa det til morgenen, at hånden har kvila, det løyre kvalitet, tog 2 års tyskva for å lukkast, etter bare parst å være gøyver, da. Og kasta breit ut av vattnet, og du skal finne det etter omsøyt langt og i gang. Ja. Og det som henter. Ja, ja. Man finner det. Helt visst. Ja. Det omøtelig. Jeg vil si at det omøtelig å ta seg om dette i den naturlige mennesken. Det blir til, nei. Altså, det må være i andan. Det akkurat det. Jeg sitter her og hukser om nå, vi kommer mot enden. Det ølte en tøymende gynnskjøtt på, vi har vært en tøymende ugangt. Ja, det ikke det nå, ja. Ja, men vi skal hette noe mer, eller ikke rett? Nei, jeg har bare sittet i åndrast. Ja. Nei, jeg hukser om han som sitter og luster og hikker etter oss ned, og kanskje kjenner seg drittene til herren. Ja. Men kanskje ikke ordentlig fær kilo på det her. Hva gjør man nå? Og jeg får ikke komme ved noen formularer hvordan du skal gjøre, men jeg vet bare at han høyrer oss. Han er okken så nær. Vi skal lukke bare lese det her som stender i Rombranon, kapittel 20, det er vel kjent. Han sier, han sverer okkar spurningen, akkurat inn og hette her øtje her. Og han sier om rettvisene, til å si at rettvisene, jeg vet ikke om du husker om det på tammatan, men til at du faktisk vil råkne og skynda fruer til du erklærer rettviser av gode sjølvene. Han skriver, og han kommer inne på Moses, sier han, og han sier at Kristus enda loveren der, hver tog til rettvise som tror. Moses skriver jo om rettvisene av lovene, at det mennesker som hetta gjør skal liva vittøy, men rettvisen, og av trygg sier så, si ikke og hjertetøynen, hvor skal fære opp til himmels, til å få Kristus nye, etla, hvor skal fære i avgrunnene, til å få Kristus opp fra henne og deg. Hva sier hun ta? Og det er dette her som jeg husker om til en kvann som har tørvet å gjøre. Jo, hun sier at året ter nær og i munnetøynen og hjertetøynen. Det året om trunna. Det som vi prætika.
Tui tu vi munnen hon, jottar Jesus som Herre, og trust og hjertan hon, at God reiste han opp fra hin og deg, så skal du være frelster. Tui vi hjertan hon, tror ein til rattvis. Altså, for å omformulere seg lydesenter, tui vi hjertan hon, seter tu tut alit av at tu vi roknar og skinta fruer, rattviser. Og vi munnen hon, jottar ein til frelse. Skriften sier jo, ongen ui tror han, etla ongen ui lyder av han, skal være til skammar. Ongen moner av jøte og grikka, hin sami jo herre allra, og hør nu, og nå ryker for ødel teg som kattler av han. Tui, kvørt han og kattler av navn herrans, skal være frelster. Og det er her kommunikasjonen som vi nu har vidt sitter her og samtala, og to sitter og lustar og hikker kanskje. Men her samtalen, den viktigste samtalen, han som to og Herren har tikkere middelen. Og to sørst her at kvørt han kattler av navn herrans skal være frelster. Og at ånden være til skammar som tror han, som lyder han. Så god var sikkert det jeg vil si. Kanskje jeg skal bli det. Gå færre i himmelen i Jesu navn, så takkar vi og pryser vi til her fire. Til nøye at du såst okkara hjelparsløse, okkara vognløse, ta gavst til sånn tøyen, og i deian fyrir okkom. For at hansara rattvise, hansara reinleidje, og hansara liv kunne blive okkara loter. Takk for hetta verktøyt, Herre. Og jeg takk der for heile andan talsmann som du hever givet okkom og sendt okkom, og som nærværende tro okkom her av hjørne. Jeg takk der for feir i Jesu navn at andetøyen talar inn i hjørstene som lønjas i det og som lusta Herre. Takk for at du kjenner nær vi andetøyen og vi nøye tøyene. Takk for at du får tøyt egne år inn i hjertet. Herre, vi var signa land og falt okkara i Jesu navn. Amen. Amen. Så var det her som parsten av hjertemål kom det enda, og vi får takka for jokken, Anja Hansen, som tek seg av tøy tekniska vi har tatt opp og at redigera, og eisne Ronny Petersson, som tek seg av det ljøtekniska, og Paul Ferre, og jeg selv Daniel Jakobsen, tusen takk for Jesus. Og parstar av hjertemål som heva vere, der kan du finne av YouTube-kanalen som heter Iktus Sjønvarsp. Og her som parstar for eisne komme her, og vi eisne senter av Tjei Kristelig Kringvarsp. Så enn affær, tusen takk for Jesus.